Lakseoppdrett skaper verdier for mange milliarder kroner årlig, og har vokst til å bli en av Norges viktigste eksportnæringer. I perioder har en stor laks faktisk vært mer verdt enn et fat olje. Men laksen, som fra naturens side er kjøtteter, spiser opp det meste av fiskemel og fiskeolje, og dette er nå knappe ressurser. Så, om oppdrettsnæringen skal være bærekraftig, må laksen derfor spise ting den fra naturens side ikke er vant til. Gjennom møysommelig utprøving har forskerne greid å lage fôr med 75% planter, særlig soja, men dette har ikke vært lett. Soja alene gir betennelse i tarmen. I dag har man lært å bearbeide fôret og tilsette ingredienser som roer ned tarmen. Men å finne fram til dette har vært tidkrevende, dyrt og vanskelig. Og enda er det ikke spesielt bærekraftig, for åkrene kunne heller vært brukt til å dyrke menneskemat. Forskerne tester nå ut om vi kan fôre laks med råvarer laget av gress, grantrær, tang og tare. Ressurser som ikke er menneskemat. Dette uvante fôret stiller laksekroppen ovenfor nye utfordringer. Kan vi løse dem raskere denne gangen? Kan vi regne oss fram til hva oppdrettslaksen bør spise? Systembiologi handler om å forstå komplekse samspill i biologiske systemer. I forskningsprosjektet Den digitale laksen lager forskerne en samling matematiske modeller av livsprosessene i laksen, som for eksempel stoffskifte. Utifra hvordan laksen bryter ned fôret og omdanner det til fiskekjøtt og avfallsstoff, regner forskerne seg frem til sannsynlig utfall av å gi laksen ulike typer fôr. Hvis laksen skal spise gjær i stedet for fiskemel, trenger den da ekstra vitaminer? Vil nye fôringredienser gi betennelsesreaksjoner, og hvordan kan vi unngå disse? En matematisk gjenskapning av dette innebærer å beskrive aktørene som fôret, tarmceller og hormoner og deres samspill. Og prosessene, som nedbryting av fôr og oppbygging av muskler, eller betennelsesreaksjonen på bestemte stoffer signalisert via lokale hormoner. Modellen gir da innblikk i hvordan kroppen kan reagere på mange tenkte dietter, og kan peke på faktorer som kan dempe betennelse eller bedre fôrutnyttelse. Målet for digitaliseringen av laksekroppen er å lage et bibliotek med forskjellige modeller av livsprosesser i kroppen. For deretter å kunne sette det sammen i skreddersydde datasimuleringer, slik at vi kan regne oss frem til den beste bruken av ressurser. Både med tanke på matsikkerhet og helse for både fisk og mennesker. Et slikt bibliotek vil gjøre det mulig å løse nye utfordringer som varmere klima, sykdommer eller akutt mangel på en fôringrediens raskere. I fremtiden vil vi strømme data fra oppdrettsanlegg til den digitale laksen, og slik bidra til en mer omstillingsdyktig og bærekraftig lakseoppdrett.